Hallo Sogn. Da er treningskampen mellom Sogndal FK Dame og Molde her på Eide slutt. Det ble 1-1. Hvordan oppsummerer en da? Nei, i dag er vi veldig fornøyd med prestasjonen vår, både offensivt og defensivt. Jeg synes vi fremstår på en bra måte. Spillerne skal ha veldig mye kred for hvor hardt de jobber og den jobben som legges ned. Og så synes jeg vi er bra med ballen i dag også. Så det var en positiv opplevelse, synes jeg, sett under ett. Møte et bra Molde-lag i dag? Veldig bra. De er et lag som satser hardt og har en veldig bred og stor spillertropp, så god motstand i Molde også. Hva fungerer for Sogndal? Hva er du mest fornøyd med? Nei, det jeg er mest fornøyd med er på en måte det grunnleggende, da, den jobben vi gjør mot et lag som er bra. Jeg synes vi er flinke til å stenge rom, og jeg synes vi gjør den jobben som skal til for å kunne være med i kampen. Og så er vi også i ferd med å ta noen steg med ballen, synes jeg. Altså, vi klarer å beholde den i perioder også, selv om vi alltid ønsker at det skal være bedre, men alt i alt veldig, veldig bra. Og så er det en flott scoring av Nyøs. Ja da, når hun setter på farten og utfordrer, så er det skummelt. Så hun er veldig flott scoring, og det er noe som vi håper så mer av hun fra hun av i sesongen. Hvor viktig er det for matcha seg mot så bra motstand som et lag som var topp andre divisjon i fjor? Det er veldig viktig for å ta med oss inn i treningsarbeidet, tenker jeg, at vi vet litt hvor vi står. Vi får masse gode svar i dag. Så får vi se gjennom kampen og se hva vi kan gjøre bedre i tillegg, men jeg tror jo vi vil få mye positive bilder ut av den kampen der, sånn som jeg følte når kampen foregikk i hvert fall. Spillertroppen, er den komplett eller for seriestart? Det er ikke noen nye som er på vei inn nå, så jeg tror det er ganske komplett. Hvordan er det å ha lørdagen her på Eid? Jo, det har vært superkjekt. Vi hadde jo en fotballskole i forkant her, der vi hadde nesten 80 jenter ute på banen her, og de spillerne våre som har vært skadet, eller er skadet, eller har litt små sykdom og sånt, var her og var trenere. Så vi har hatt en veldig fin dag totalt sett på Eid. Ingen flere treningskamper før Spania-tur. Hvordan blir det? Det blir veldig kjekt å komme oss til Spania. Da får vi jobbe på videre. Det er kjekt å få den tilgangen til spillere vi får den uka der. Da kan vi forhåpentligvis få enda mer på plass. Så det blir bra.